Ja, vi fortsetter med sannsynlighet. Og nå skal vi prøve oss å få klargjort litt av de begrepene vi allerede har sett på. Overskriften her er de store talls lov, for det er nettopp slik at jo flere forsøk vi gjør, desto større sikkerhet skal vi si noe om utfallet. Vi så i forrige film at når vi kasta en mynt, så kunne den ende opp med utfallet kron, og den kunne ende opp med utfallet mynt. Og i vårt eksempel så kasta vi den mynten 50 ganger. Vi gjorde 50 forsøk, og vi så at 28 av utfallene endte som kron. Og 22 av utfallene endte som mynt. Og så regna vi ut den relative frekvensen for kron. Den var antall utfall som endte med kron delt på totalt antall forsøk. Og da fikk vi 0,56, altså 56% av utfallene i disse 50 forsøkene, de endte som med utfallet krone. Og tilsvarende gjorde vi for den relative, vi regnet ut den relative frekvensen for utfall mynt. Det var da 22 utfall som endte på mynt av 50 forsøk. Og det ga en relativ frekvens på 0,44, eller 44% av disse 50 forsøka endte da med resultatet mynt. Nå er det jo sånn at en mynt har to mulige utfall, nemlig kron og mynt. Og la oss tenke oss at vi gjør ikke 50 forsøk, men vi gjør mange flere. Kanskje vi gjør 1000 forsøk. Og da vil vi se at antall utfall med kron og antall utfall som ender opp som mynt, de vil gå mot, ikke helt nøyaktig ennå, men de vil nærme seg en jevn fordeling, slik at 500 kast ender på mynt og 500 kast ender på kron. Kanskje blir det 490 på kron og 510 på mynt, men jo flere forsøk vi gjør, jo nærmere vil fordelingen være halvparten kron og halvparten mynt. Det er da de store talls lov. Så altså, når vi gjør et forsøk mange nok ganger, da vil den relative frekvensen nærme seg tall. Så hvis vi ser her, da, så vil den relative frekvensen for utfall kron, så vil den være antall utfall med kron, 500, delt på antall forsøk vi har gjort. Da ser vi at det er 0,50. Og relativ frekvens for utfall mynt, i dette tilfellet 500 mynt, av totalt 1000 forsøk, det vil også være 0,50. Bare gjenta at det vil nok ikke i det virkelige liv være en sånn fordeling at det er akkurat 500 av den ene og 500 av den andre. Men når vi gjør et forsøk mange, mange, mange ganger, så vil den relative frekvensen for myntkast nærme seg omtrent 50-50. Og det tallet vi får når vi har gjort et forsøk mange nok ganger, det er det vi kaller er sannsynligheten for et utfall. Og det skriver vi slik. Vi bruker P. Kommer vel fra engelsk, P for probability, som betyr sannsynlighet. Og sannsynligheten for at vi skal få utfallet mynt, da skriver man P, og så med en parentes rundt.
Og så med det utfallet, den vil være da 0,5. Tilsvarende sannsynligheten for utfall kron, den vil også være 0,5. Og relativ frekvens, den vil alltid være tall mellom 0 og 1. Så dette her vil være tall mellom 0 og 1. Aldri mindre enn 0, aldri større enn 1. Og tilsvarende, så alle relative frekvenser vil være mellom 0 og 1. Hvis vi legger sammen alle de relative frekvensene i utfallsrommet, så skal de summeres opp igjen. Og det har med at, sånn som i dette tilfellet, 0,5, husker vi at dette er jo egentlig en prosentfaktor. Så det står her at det er 50% sjans for å få utfall mynt i et forsøk. Og det er 50% sjans for å få utfall kron. Og hvis man legger sammen det, så vil man da ende opp med prosentfaktoren 1 som tilsvarer 100%. Så det er 100% sannsynlighet for at du får enten kron eller mynt. Hvis man legger sammen alle de relative frekvensene, så vil man aldri kunne få over 1 eller over 100%.